Hallo, hallo ute. Velkommen til GTA! Yay! I denne episoden skal vi egentlig bare kødre med GTA og ha det kult, rett og slett. Se om vi klarer å gjøre noe morsomt her. Akkurat nå så er jo jeg Franklin, ja. Han er jo da awesome. Jeg har ikke fått runde av GTA før, faktisk, men jeg har... Jeg har jo selvfølgelig kommet ganske langt, men jeg bare sluttet å spille. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg sluttet å spille det en gang. For jeg synes spillet er superbra, og jeg gleder meg... Jeg gleder meg enormt til det kommer på PC, hvertfall. Hvorfor trynet vi der? Hva var greia med det? Ok, det skjønte ikke jeg, men... YOLO! Ok, ok, her er det hopp! YOLO, vi hopper av! Det fungerte så sykt dårlig. Ok, den sykkelen her tror jeg vi driter i, altså. La oss skyte noen. Hello there. Han kan jo ikke skyte, han har jo ikke egentlig gjort meg noe, da. Hei, hva er det jeg ser der? Snakker du i telefon? Vær sosial! Han fortjente det, ok. Han fortjente å dø. Hvor løper du? Det er ikke lov til å løpe her i byen, er det det? Nei, jeg tror ikke det, nei. Hvor ble hun? Hun forsvant? Der er hun. Du kommer nok ikke unna. Bam. We got her. Ok, han går purken etter meg. Har de lov til å komme etter meg? Skal vi slakte noe politi også? Hvorfor løper jeg på en stolpe? Flaut. De blir vel bedre å si. Oi, du kjørte på det. What? Hva skjer? Du, oi, så kjører du bare. Han politiet hadde sett deg nå. Politiet er rett oppi her, så de... Oi, jeg vil ikke bli sett av purken. Du, nei. Du, ta ikke den bilen der. Du skal ta den. Du, kan du ikke kjøre bil? Sånn er det bare. Jeg har lappen, så da... Oi, jeg kan kjøre. Ok. Ok, jeg kjører virkelig mye bedre i virkeligheten, måtte du si, enn det jeg gjør i GTA. Eller gjør jeg egentlig det? Nei, jeg gjør ikke det. Krasjet bilen min 5 ganger allerede, altså. Neida, jeg har ikke det. Jeg har ikke krasjet. Det skal jeg prøve å unngå. Den bilen her hadde utrolig dårlige svinger. Tror du ikke den her blir godkjent i EU-kontrollen akkurat? Nei, det tror ikke jeg, altså. Den var dårlig. Ekstremt dårlig. Herregud, nå går det fort. Han går fort, men ikke kan svinge. Den var fin, da. Så da kan jeg vel... hjulet er jo ødelagt foran deg, ser jeg. Den ble ikke godkjent til EU-kontrollen for det. Oi. Du kan ikke bare komme med den der dumme unnskyldningen om at bilen min er ødelagt. Det hjelper deg ikke, ikke sant? Du har på bunnen her, da, kanskje? Faceplants. Nice. Jeg liker å faceplante. Ok. Da prøver vi å bryte oss inn her. Jeg vet at det er sånn litt farlig og sånn. Men likevel, vi skal gjøre det. Her er vel flyskolen også? Ja, det er den. Nei, ingen liker flight school. Vi skal hijack et plane. Gidder ikke å kjøre skole. Man trenger ikke lappen for å kjøre. Ikke sant? Oi, shit, nå fikk vi 3 stjerner med politi etter oss. Det vil si at vi må finne oss når fly eller noe ganske fort, og så dør vi. Hvor er flyet mitt, da? Er det det der jeg kan kjøre? Jeg tror kanskje det. Jeg tror det er det der som man kan kjøre. Ja, det er det nok. Kom deg ut. Kom deg inn i det flyet nå, Ludvig. Eller Franklin, som du heter, da. Jeg heter egentlig Franklin i virkeligheten. Så heter jeg det. Neida, jeg gjør ikke det, altså. Hva er rygg? Så treg den dritten jeg var. For gidder folk å fly, det går mye tregere enn å kjøre bil. Ok. Fremover. Lett, din dritt. Kom igjen. Jeg har nesten stor nok fart nå, tror jeg. Nesten bare. Det var lettere her. Kjørte ikke på rullebanen engang. Tar inn... hjula, for da blir det litt mer swag, you know. Så tar vi en barrel roll. Fungerer det?
Ja da, se der da. Synes vi er flinke i dag, altså. Klarer alt. Ok, skal vi ta loop? En loop med flyet. Shit, det var dritekkelt. Det var veldig rar loop. Oi. Ta et barrel roll. Kjør opp ned litt. Nei, det kan vi ikke gjøre. Det kan vi ikke. Wow, hva skjer? Nei. Ok, det gikk ikke. Ok, vi greide ikke det der, nei. Da får vi svømme til land, da. Ok, så her er han. Tydeligvis. Hva er det han har gjort her? Han kjøpt seg noe shit. Det går ikke an for meg å komme inn der. Så dårlig grafikk det var på da døra. Det skal liksom være et bilde av hva som er der inne, men det så ikke bra ut. Ok, fordi Michael, han er gæren også, folkens. Da vet dere det. Nå vet dere det at han er gæren. Clean gæren er han. Se så gæren han er, da. Bitches! Ok. Så skal vi se her. Den bilen der som var litt sånn halvveis fin. Men du kan ikke kjøre den, fordi du er død. Og du bare sitter på, men du er også død. Jeg sa at han var gæren, så er ikke det. Du, brilleslaget! Nei, ikke kjøre meg det! Var du gæren, eller? Prøv å drepe meg, det! Herregud. Er ikke det taxi? Yo, taxin! Jeg trenger deg. Jeg fikk ikke lov til å kjøre han igjen, nei. Greit nok. Hei! Polisen, Rona. Du! Ha! Du hadde ikke sjans på meg. Ok. Jeg tror vi må finne oss noe bedre å gjøre. Enn å bare gå midt i gata og yppe oss med politiet. Det er ikke så lurt. Kanskje hvis vi gjør sånn? Ok, det var... Oi! Nei, nå er jeg ganske fucked. Ligger most under bilen, og der fløy vi fram. Nei, der døde vi. Vi hadde ikke sjans mot polisen. Vet du hva? Michael, han er fortsatt gæren. Selv om han har vært lagt opp på sykehus, så er han fortsatt gæren, altså. Han stopper ikke der. Så det som jeg tenkte at vi kanskje skulle gjøre nå, er bare... Ja, kan du skyte her? Bam! Spre litt sånn kaos i byen. Ikke sant? Nå ble alle som er redde, bortsett fra Michael, da. For han vet jo hva han driver med. Han er ekspert i faget sitt. For faget hans er terrorisme, hvis dere lurte på det. Michael er egentlig en terrorist, altså. Han viser ikke det i GTA-serien, men han er jo det. Ah, shit! Der var jeg av det! Really? Altså, det trinet bakover, det var jo veldig stygt. Vent da. Ok, vi prøver det våpenet der. Rosa. Rosa, jeg liker bare ting hvis de er rosa. Bare fordi at det er swag. Vikepliktskilt. Jeg hater vikeplikt. Fuck vikeplikt. Yield, står det på noe? Er det det vikeplikt er på engelsk, kanskje? Nei. Nei, men siden jeg ikke er så fan av vikeplikt, siden det bare ødelegger verden, så gjør vi sånn her, vi. Ingen vikeplikt her, nå lenger. Så da trenger vi ikke å vike, det er ganske nice. Nå kan vi bare løpe over veien. Men en ting jeg har lyst til å gjøre i denne episoden, er, stay tuned. Ok, der var den. Blimp. Vi vil kjøre blimp. Vil vi ikke det, da? Oi. Hvorfor krasjet jeg nå? Bare på grunn av trafikken her også. Herregud. Trafikken må ta mer hensyn til meg. Rødt lys. Jeg kan jo kjøre på rødt lys, for jeg er jo Ludvig. Og Ludvig trenger ikke å følge trafikkreglene. Oi. Her var det sving. Oi. Herregud, tar du... Skal du ta litt mer av veien, eller? Fy fader, ass. Oi. Herregud, det er ikke gangfelt der, vet du. Herregud, du kan ikke gå mye til veien. Herregud. Han trodde at jeg skulle stoppe for den. Kan ikke trafikkreglene, han er. Greit, det. Ja, bra at dere står midt i veien. Her skal vi liksom kjøre, da. Herregud. Folk kan ikke trafikkreglene, altså. Folk har ikke skjønt det. Ok. Ja, det der er lov i trafikken. Hoppe over og bytte felt, det skal være lov. Jeg hadde mer lyst til å kjøre ned herfra enn den andre veien. For jeg får så panikk når jeg kjører den andre veien, så bare hoppet jeg litt. Det er lov.
Det er lov i trafikken, ikke sant? Bra, der står blimpen min. Med blimp. Med blimp. Ok, la oss prøve blimpen litt. Blimp. Jeg tror vi skal avslutte episoden med litt blimpkjøring. Og selvfølgelig skal vi ta selvmord fra blimpen. Det skal vi selvfølgelig gjøre. Det er sånn alle mine episoder slutter, er det ikke det? Sånn selvmord fra blimp. Kanskje ikke alle. Det ble vel kanskje det første. Men definitivt ikke den siste episoden der vi tar selvmord fra blimp. Det er det i hvert fall ikke. Ny blimp selvmordsepisode hver tirsdag. Nei, neida, det er ikke det. Ok, så sånn kjører blimpen. Nå er det blimpcam. Jeg vet ikke hva slags kamera som er best, det er kanskje det. Ok, da får du huske å trykke like på videoen. Husk å trykke abonner. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra. Vi tar selvmord nå. Oh god. Det er langt ned. Jeg vil ikke dø. Shit. Ok, nå. Hva skjer nå? Hvor lander vi? Nei, ikke der. Get wrecked, mate. Get wrecked. Kom dere unna hagen min, måtte jeg si. Kjøring, ikke for meg. Nice. Det der kunne ikke bli...